Ok, forberedt noe. Jeg vet ikke hva skal jeg si for noe. Skal jeg bare lese fra disse? Ok, skal jeg si de? Ok, jeg vet ikke hva som står på de. Er vi live? Hæ? Åh! Hello! Kjære landsmenn. Jeg vet ikke hvorfor jeg taler som kongen akkurat nå. Jeg er litt nervøs. Men... FN erklært i går at muslimer må invaderes for at verdens... Erna Solbergs overarmer skal holdes ved like. Så, da vet vi det. En annen viktig ting er å være hard på gassen. Anbefales å ikke gå i det høye gresset på grunn av pakistanere. Ja, da vet vi det. Som du skjønner, så er dette litt spesielt spill. Det er ikke helt politisk korrekt. Åh, du har sannelig rett. Det er faktisk så upolitisk korrekt du kan få det. Eller politisk ukorrekt, heter det. Politisk ukorrekt kommer med masse kort. Haugevis av kort, faktisk. Og de er skikkelig billig kvalitet. Men takk som å si for det. Du skal bare lese de og ha det gøy allikevel. Spillet er veldig enkelt. Du har en som leser opp temaet. Det er hvite her. Og så har alle andre spillere veldig mange kort i forskjellige farger, som har litt forskjellige sånn, kategorier, sånn, gjenstander eller hendelser eller noe sånt. Nå skal de da spille kort som da de føler matcher emnet så godt som mulig. De stokker seg opp etterpå, de svarene, og så skal da han som er emneansvarlig, han skal da lese opp uten å vite hvem som har gitt svarene. Så skal han si at dette svaret vant. Og da er det et poeng til den som delte ut det beste alternativet. Så, for eksempel. Hasjrøyking kan føre til, og da er det opp til deg å velge et av dine mange kort på hånd. For eksempel, du kan si at hasjrøyking kan føre til tentakelporno. Det er jo helt vanlig. Eller hasjrøyking kan føre til nakenbilder. Eller hasjrøyking kan føre til Saddam Hussein. Eller hasjrøyking kan føre til å sykle naken gjennom barnehagen med Nugatti på tissen. Så du skjønner nivået spillet ligger på. Så det står jo tydelig her, advarsel spilles på eget ansvar. Og du kjenner sikkert til tema allerede. Dette er Cards Against Humanity på norsk. Det er ikke noe annet å si enn det. Det er akkurat samme spillet, med noen små endringer på reglene som gjør at det akkurat skiller seg ut, men helt likt spill. Og selvfølgelig, hvis du liker sånne type spill, så kommer du til å elske dette her. Det er veldig enkelt et spill for fjortiser med 18-årsgrense. Det er så enkelt som det, for det er så mye banal humor, det er så mye tullete og tøysete, og en unnskyldning til å snakke grovt er vel det som er oppsummering av spillet her. Det er ikke for meg i det hele tatt, men ja, jeg får en del latter når jeg spiller de kortene, for det er så mye, ofte ting som ikke henger sammen eller henger på grep i det hele tatt, og ja. Men... for meg så er dette her en bom, absolutt, men du skjønner allerede utenfor eksemplene mine om du kommer til å like det eller ikke. Hvis du liker Cards Against Humanity, så kommer du til å like dette. Enkelt og rett. Så, der har du politisk ukorrekt. Takk for at du så på denne episoden av Brettspill til Takras. Dette var en litt sånn aldersgrense på denne videoen her. Beklager det, men det er litt sånn, prøv å ha det litt familievennlig. Ok, hvis du ønsker å påvirke spillet jeg skal ha med i fremtiden, så sjekker du ut patreon.com/takras, så kan du se hvor du kan støtte meg der, og hvor du kan stemme frem til et spill som du ønsker å ha anmeldt i fremtiden. Ellers så sjekker du inn på hjemmesiden min på brettspill.takras.net for å legge kommentarer, eller bare se på andre flotte spill. Ok, takk for nå.